alle forventer at du skal ta alle de tre distansegullene, og du sier at du er fornøyd med en medalje. Ja, jeg har vært i det gamet her såpass mange år, og jeg vet at han skal ha litt flaks, og han skal ha dagen, og alt skal gå din vei, skal han klare å stå øverst, og jeg vet at mesterskap er mesterskap. Folk hever seg og har lyst til å gå fort. Men på den andre siden så skjønner jeg at det er forventninger ute der til meg, så ja, det har gått så bra som det har gjort. Men det er ikke bare for meg å gå og hente de gullmedaljene. Det skal gjøres en jærskla jobb i forkant. Og jeg ber om respekt for det, at det er ikke bare for meg å gå det løpet i morgen og hente den medaljen lett. Det er vanvittig jobb som skal gjøres først.